Hallo folkens! Da er det på tide å fortsette denne tråden med Sitra Savin Hveteølen som ble brygget på Hurum Bryggeri. I dag så har det blitt tappet 1030 flasker nede på Hurum Bryggeri med Sitra Savin Hveteølen. Jeg fikk ikke vært til stede og vært med på tappinga, for jeg har vært på jobb. Men jeg har vært så heldig at Erik Sjøstrand, Rusty Pig, han har vært der og bivånet en del av tappinga. Så han har fått filma litt og fått satt sammen litt av klippa. Og så har jeg fått redigert det til det som dere skal få se nå straks. Jeg vil igjen si en stor takk til alle følgere. Alle som har trua på denne ølen her. Jeg vil si takk til de som også har vært og kjøpt ølsettet og kommet tilbakemelding på hvordan det har vært. Og ikke minst tusen hjertelig takk til Hurum Bryggeri som har gitt meg denne sjansen til å få brygge mitt eget øl. Når vi var ferdig med å brygge så førte vi over 575 liter på gjæringstanken. Dette synker selvfølgelig under gjæringsprosessen og koldkrasjen. Så vi endte opp med altså da 1030 halvlitersflasker med Sitra Savin Hveteøl. Og selvfølgelig tusen takk til Erik Sjøstrand, Rusty Pig Brewery, som har vært og filmet, så jeg kunne fått lagd den videosnutten her. Så da er det bare å sette seg tilbake og nyte flasking. Hvordan de gjør det på Hurum Bryggeri, synes det er et skue i seg selv. Og så skal ølen komme i butikk om ca. 14 dager. Blant annet på Gulating ølutsalg på Strømmen, bryggeriet på Hurum, Hurum Bryggeributikken der, og flere steder. Dere skal få vite alle stedene når alt er klart. Det kommer i hvert fall på Gulating, Strømmen, og selvfølgelig i bryggeributikken. Da er det bare å se filmen. Og så håper jeg dere får litt ut av det, og tusen takk for all support. Thank you.
Ja. Skal vi se hva vi gjør på at det smart. Ferdig med den. Nei, men jeg fikk jo den der, det jo...